favored a drunker som het Thomas. Han får seg en sykletur om at ligger i Osk. Osk. Her var stankt, og Thomas hukte inn i jungleruten og sa en neger å begreve en under sand. En sand, neger. Han ringte til politiet og bedte komme omgangende til steg. Da politistene kom av steg. Hva er det helvete du gjør? Ja, men det var ikke jeg. Thomas rann av sted. Kom da der, hva er det han har? Thomas snart om sin egne vei. Han var etter grån. Da han hukte etter om seg, sa han en kåfanger å komme bænt imot grån. Au! Thomas flei einar, og fyrst til hårsmeter her. Jeg vet noe lente gjennom veit her han drukna i.